Konkurransen presenteres av Easy IT Solutions, stolt leverandør av IT til Stabæk fotball. På søndag, i pausen i kampen mellom Stabæk og Tromsø, så skjer det noe spennende her på Nadderud. Da kan nemlig to av dere få bli med i en konkurranse, hvor det er om å gjøre å få denne ballen fra 16-meteren og over til midtbanen. Den som kommer nærmest den gule pinnen, ja, han vinner en iPad 4 Mini. Men for at to av dere skal få være med her, så er dere nødt til å svare riktig på følgende spørsmål. Vi skal fram til en spiller som har spilt for både Tromsø og Stabæk. Hvilken av disse tre er det? Er det Trygve Gudmundsson, Tom Stenvold eller Jesper Jansson? Du svarer, og så kan du være den heldige vinneren av en iPad 4 Mini. Er ikke det bra? Nå skal jeg gjøre et forsøk da. Skal jeg vise hvordan det skal gjøres her. Fra 16 meter. Så... Ja, den var ikke så hakkende. Altså, det der kan fort være en vinneball på søndag. Altså. Det er altså denne stolpen du skal komme nærme. Denne stolpen, men først så svarer du riktig på quizzen. Lykke til!